episode 4, så jeg kommer til Odda igjen. Ikke så lenge siden jeg var her. I dag har vi værgudene med oss, sola skinner og magiske fjell. Masse folk og mye sirkus, og dere har gjort det veldig bra for å ta imot oss. Ja, det er en fantastisk gjeng med frivillige som stiller opp og som virkelig gjør dette til en fest. Og det var det i fjor, og det blir det i år. Og med dette været og det scenariet vi har her, så blir dette en fantastisk sykkeldag. Ja, jeg må si det. Og i dag morges, før vi startet, så var jeg faktisk oppe på noe som heter Lilletoppen. Og gikk litt videre, så jeg hadde en nesten to timers morgenrunde. Med 500-600 meters høydeforskjell. Så det ble en god trim. Jeg synes dette her er en fantastisk fin plass. Og anbefaler de å komme tilbake, de turistene som ikke har vært her.